Denne uka har vi også et litt spesielt tilbud, nemlig tilbud på Leica. Det veldig sjelden du får tilbud på Leica. Denne uka har vi tilbud på de fleste Leica CL-modeller, og vi har også tilbud på de små kompaktkameraene C-Lux, V-Lux og D-Lux. Spesielt interessant synes jeg dette tilbudet er på Leica CL Paul Smith Edition. Det er altså en spesialutgave som er designet av den kjente britiske designeren Paul Smith. Han er glad i farger. Her får du en spesialutgave med Paul Smith sine spesielle farger på dette kameraet. Vanlig pris med 18mm objektivet er 52 000. Denne uka 41 600 kroner. Det er 20% avslag på en Leica. Slå den du.